Dirigenter, landsmøte. Resultater i skolen gjenspeiler hverdagen på skolen og i klasserommet. Og vi drar i to retninger. Jeg kan sammenligne det som skjer i skolen med de feilvalg som ble gjort innen psykisk helse for mange, mange år siden. Ved å legge ned institusjoner som Emmahjort og Gaustad, nå har vi med de diagnoser på feil institusjoner rundt omkring. Vår regjering har gjort en kjempeinnsats på skole. Vi har forbedret og legge opp til mer individuell læring. Fraværsregelen har gitt positive statistikker, og tidlig satsning er innarbeidet i hele landet. Og mottoet som vi har er veldig bra. Det skal være lov å være flink. Men samtidig har vi skåret ned på ressurser på den andre siden. Det legges ned spesialskoler, og spesialundervisningen blir nedskjært. Barn med særskilte behov oppdages tidligere, men hva gjøres? Noen skoler har et bra system til å ta seg av dette. Men det blir en utfordring når noen av skolene har opp til 80% av disse elevene på en vanlig skole med vanlig ressursfordeling. Jeg blir fortalt om daglige situasjoner i klasser helt ned til første klasse, hvor lærere må legge utagerende elever i bakken. Holde dem nede til de har roet seg. Dette er ikke engangstilfeller, men daglige hendelser ved flere klasser, og spesielt i Oslo. Dette håndterer lærerne helt greit når det er barn ned i 8-årsalderen. På bekostning av andres lærere selvfølgelig. Men når de begynner å bli 15 år, da er det politiet som må til, og sykefraværet blant lærerne stiger. Forståelig nok. Det hjelper ikke å pøse ut penger, og jeg tror ikke at et par millioner ekstra til skolene løser dette. Man må styrke spesialskolene, og ikke minst ha en skoleledelse som ikke aksepterer at elever med trippel advarsdiagnoser skal oppta plasser i grunnskolen, vanlig grunnskole. De trenger en helt annet miljø og en helt annen hjelp for at de skal kunne gå igjennom grunnskolen. I Akershus har helhetlig satsning gitt resultater, og stadig flere ungdommer gjennomfører og består videregående skole. Det har gjort at vi er på topp, har toppresultater i landet. Akershus er et blått fylke, og Fremskrittspartiet har vært en del av den politiske skoleledelsen helt siden 2007. Det betyr at Fremskrittspartiet har kunnet sette sitt stempel på skolen i Akershus. Og vi har lykkes. For å nå dette målet er nøkkelen å ha en best mulig opplæring for elevene i klasserommet. Vi har lykkes, men det er viktig å la spesialskoler bestå. Fylker og kommuner må ikke skjære ned på de. Da forringer vi og ødelegger det og den gode grunnskolen man kan ha, og som regjeringen har lagt opp til. Takk.